Velkommen til modul 8, webpublisering. I denne modulen skal vi se på ulike løsninger for å publisere innhold på internett. Vi skal se på ulike publiseringsløsninger, hvilken kvalitet man må tenke på, hvilket publikum man kommuniserer for. Vi skal også se på ulike typer for sosiale medier og deres egenart og målgrupper. Vi mener at det er en viktig kompetanse for en lærer å kunne vite hvordan ulike publiseringsverktøy fungerer og hva som er deres egenart. Vi mener også at det er viktig for elever å ha denne kompetansen i forhold til å kunne publisere og kommunisere sine læringsaktiviteter. Nå er det riktignok sånn at nye loven for GDPR hindrer oss i å påby elever å publisere ting på internett og opptre i egen person i sosiale medier. Likevel, i forhold til digital dømmekraft, mener vi at dette er en kompetanse som både elever og lærere må sitte inne med. I denne modulen skal du lære å lage websider på 4 forskjellige måter. Det første du skal lære, det er programmeringsspråket HTML, som websider er bygd opp av. Men ikke bli redd. Selv om dette kan virke i utgangspunktet litt komplisert, så skal vi lære bare det helt grunnleggende, dette med hvordan koden er bygd opp, og kanskje hvordan du kan ta med deg en tag, som det heter inne i dette programmeringsspråket, for eksempel ut i andre tjenester. Vi skal også stifte bekjentskap med et spennende verktøy som heter Sway. Sway er en blanding av et webpubliseringsverktøy og et presentasjonsprogram, og den har spennende løsninger i forhold til design og utseende. Og man må ikke nødvendigvis tenke linjært når man bruker Sway, for Sway kan også på en måte lage e-bøker. Et annet verktøy som kan lage e-bøker, det er BookCreator. BookCreator er et verktøy som er godt kjent på barnehage og barneskole. Et verktøy som er fint til å organisere arbeidshverdagen digitalt for elevene. Dere skal få lov til å prøve dere ut med å lage en slags ramme for en undervisningsseanse i BookCreator. Og sist men ikke minst så skal vi titte nærmere på Google Sites, et eminent verktøy for å lage flere sammenhengende websider på internett.